Først går dere på innstillinger, blar ned til kontor og passord, klikker da legg til konto. Her velger dere annen. Legg til e-postkonto igjen. Og her skriver dere navnet deres. På e-post kommer e-postadressen. Og passord er passordet vi sendte dere tidligere. Beskrivelse kan det la være. Klikker på neste. La det stå på IMAP. Alt er det greit. Så skriver dere inn vertsnavnet. Det er mail.isp.as2116.net. Brukernavn er e-postadressen. Passordet blir stående. Vertsnavn, da skriver dere inn det samme. Brukernavn, e-postadressen. Passord, det samme igjen. Og klikker på neste. Her velger dere ja. Verifiserer. Etter en liten stund så vil det komme grønne haker hvis alt er ok. Dette kan ta litt tid, men bare la den jobbe. Sånn, da er den i orden. Velg arkiver. Konto er lagt til. Da er dere klare, og mailen ligger på plass.